Akkurat nå så er jeg i Alta. Ok. Så tror jeg som praktikant i, på en ambassade i, i Brussel. Jeg skal i praksis i Tanzania. Men nå har du jo plutselig reist bort til varmere strøk en stund. Hva har du sagt til familie og venner som ikke vet at du skal være med? Nei, jeg kan begynne med å unnskylde for at jeg bare stakk da. For det er jo egentlig ingen som vet så mye. Når de prøver å ringe deg og ingen tar den, så blir de kanskje litt bekymret. Ja, det tror jeg. Jeg har noen følelse på at han jeg bor med kommer til å bli nedringt etter hvert da. Ja. Så han stresset jo litt med det før jeg reiste. Hva faen skal jeg si til alle gutter? Sånt. Du bare la ansvaret på romkameraten. Ja, ja, det beste. Jeg er nå her og soler meg, så. Du har det fint. Ja, jeg har det veldig bra. Bestevenninen min, hun vet at jeg er, og bestekompisen min. Men jeg har ikke sagt det til mange andre at hvor jeg er, for grunn av at jeg har mistet telefonen min en uke før. Så jeg fikk ikke vite, fikk ikke si noe. Men jeg har sagt til noen folk at jeg skal til Oslo og jobbe i 2 måneder. For det har jeg tenkt på ganske lenge. Tror du de tror på det? Nei, ikke når jeg vekker nå. Midt i Paradise, liksom. Og ikke når jeg vekker på telefonen og sånt. Og, da tror jeg de kommer til å skjønne det med en gang. Så det er jo liksom forskjellige historier til forskjellige folk som jeg vet ikke har kontakt med hverandre. Så sjefen min på jobben, hun vet ikke, det er jo ingen som vet hvem, hun kjenner jo ingen jeg kjenner. Nei. Så hun tror jeg som praktikant i, på en ambassade i Brussel da. For det kunne jeg vært hvis jeg hadde søkt. Ja. Så det tror hun. Og så tror vennene mine i Trondheim, de tror at jeg er hjemme med altså, noen i familien min er syk. Og i Bodø, de blir jo ikke å se meg i januar eller februar uansett, så det går bra. Så her er noen som styrer snappen min. Så det kommer helt an på hvor god jobb han gjør da. Til venninene mine og en annen familie så har jeg sagt at jeg skal i praksis i Tanzania. Ja? Ja, for det er noe skolen min tilbyr jo da. Så det er ikke sånn veldig... Hadde jeg sagt at jeg skulle på PT-kurs i Bali så hadde de aldri trodd på meg. Nei. Så da har jeg sagt at de i klassen min som var der i fjor, de hadde ikke dekning på telefonen, det kommer ikke jeg heller til å ha. Så da er jeg vekk i, da har jeg sagt at jeg er vekk i sånn 6 uker, selv om det blir lengre enn det, men jeg har bare sagt 6 uker. Så jeg har sagt at dere får ikke tak i meg, sorry. Jeg traff meg på flyplassen faktisk. Da var jeg i full panikk, men da skulle jeg til Amsterdam med noen venner fra Australia. Men liksom Amsterdam i 2 måneder da. Men ellers har jeg sagt at jeg har ikke sagt noe, kjører lowkey. Du bare stakk du? Bare stakk. Sorry, jeg kommer ikke til å svare deg på et par måneder, men I'm alive. Tom, har du sagt at du har stukket på lang ferie? Nei, altså på jobben så pleier vi å... Jeg driver jo med motorsykler og vannskuttere. Og vi pleier å ta en sånn årlig tur til Alta. Kjøre snøskutter. Så jeg har egentlig sagt at jeg skal begynne å jobbe i Alta. Fordi det er såpass rolig her hjemme på vinteren med motorsykler og vannskuttere. Så jeg skal til Alta og jobbe der til mai. Så akkurat nå så er jeg i Alta. Ok. Men tror du foreldrene dine vet det nok? Hva sa de? Var de positive eller negative? Og mamma, hun har liksom skjønt det egentlig. Hun sa alltid at jeg kom til å komme inn uansett. Hun var for ellers liksom bare sagt nei, jeg vil ikke komme inn. Så hun var bare stille i telefonen, og så skulle hun ringe meg opp igjen senere. For hun måtte tenke seg litt om. Pappa tok det jo ikke så bra, eller... Det var jo søsteren min som fortalte det, og mamma og søsteren min som fortalte det, og så ville han ikke snakke med meg på en sånn uke. Såpass, ja. Ja, men nå er han grei. Han er bliv. Han er glad på meg. Jeg har liksom sagt at jeg skal på au pair i USA. Oi. Men jeg tror nok at de allerede skjønte at det er meg, fordi at de vet at jeg har meldt meg på, og de vet om jeg har hatt lyst til å være med. For jeg snakket ganske mye om det når jeg meldte meg på Paradise, da. Ja. Så de vet det. De vet, det er evil plan. Ja, og de kjenner meg ganske godt, så jeg regner med at de allerede skjønte at jeg er her da. Når jeg ikke har vært på Facebook eller noen ting, ikke snakket med dem. Dekkhistorien min er egentlig det at jeg skal flytte hjem til familien min for å ta vare på de da, etter dødsfall i sommer. Så jeg tror de tror mye på det, på grunn av at det virker veldig troverdig da. Det er ikke bare sånn at jeg skal til Bali, for da tror jeg de hadde skjønt veldig fort. Ja, det er ikke noen som har gjennomskudd gjennomskudd planen din. Jeg tror ikke jeg har gjennomskudd meg, men jeg tror de merker det veldig fort når jeg ikke er der. Jeg er vant med å snakke med vennene mine nesten hver dag, og de ringer meg ofte på telefon for å få råd og snakke om hva de har gjort på dagene. Og, ja. Så da tror jeg de kommer til å skjønne det. De kommer nok til å savne at du tar og svarer på røret. Og da tror jeg ikke det er så vanskelig å skjønne hvor jeg er heller, for jeg er vel typen til å være her. Ja.